Da skal vi gå gjennom øving 3. På oppgave 1 så skal dere opprette en database for et transportfirma, der de skal oversikte over avdelingskontor, kunder og oppdragene som de utfører for kundene. Først så skal vi opprette databasen, og så skal vi velge passende datatyper ut fra testdataene som ligger i de tre tabellene her. For tabellkunde skal du sikre at verdiene som fylles ut i rabattprosent her er mindre enn eller lik 50, og at det er obligatorisk å fylle ut kundenavn. Så vi oppretter en tom database. Den bare database 31 for nå. Og så begynner vi med å opprette tabeller. Og først skal jeg skrive inn feltnavnene sånn som de står i tabellen. Og velger datatype som passer. Og vi ser også at avdelings-ID går fra 1 og opp til 4, så det kan godt stå på autonummer. Men da må vi også være obs på hva som står nede i feltstørrelsen, for avdelingssiden skal jo også kobles til oppdragstabellen. Avdelingsnavn og postnummer. Postnummer kan godt stå som tekst. For vi skal ikke regne med de postnummerene. Og lage det som tabellavdeling, for eksempel. Og i og med at jeg ikke har definert noen primærnøkkel, så var det ikke aksess til meg selv. Og så har vi neste tabell som er kunde. Etter vi har lagt inn de fire feltene kunde, ID, kundenavn, postnummer og rabattprosent, så må vi se litt på de valideringsreglene. Det skulle være obligatorisk å legge en kundenavn. Da må vi ned her og endre den til ja. I tillegg så skulle det kunne være mulig å legge inn rabatter sånn til mindre enn lik 50. Da skriver vi det på valideringsregel mindre enn lik 50. Vi kan også skrive inn en valideringstekst. For eksempel rabatt må være mindre enn eller lik 50. Så hvis man prøver å skrive inn 70, så vil man få opp en feilmelding. Så må vi ha primærnøkkel. Da markerer vi det feltet som skal være primærnøkkelen. Og trykker på nøkkelen oppi der. Så lagrer vi tabellkunde. Og så skal vi ha den siste tabellen som er oppdrag. Vi velger primærnøkkel oppdrags-ID. I tillegg så skal avdelings-ID og kunde-ID være med inn fra de to tabellene. Og det er da vi må sjekke at det er samme feltstørrelse her som det er både i avdelings-ID og på kunde-ID. Videre må fraktlengde og fraktvekt være tall. Først og fremst at det er tall, men også fordi at vi skal regne med dem videre, altså gjøre beregninger med dem. Lagrer vi den tabellen også. Og så skal vi fylle dem ut. Og da bruker vi de dataene som står i oppgaven. Og i og med at det er autonummer på kunde-ID, så snart jeg skriver skjeder her nå, så kommer kunde-ID 1. Og når jeg skriver bohus her, så kommer kunde-nummer 2 og så videre. Hvis jeg nå prøver å skrive 70 der, så får jeg opp den
feilmelding om at rabattprosenten må være mindre enn lik 50. Da er den fylt ut, og vi lagrer og lukker. Så gjør vi det samme med avdeling. Og da er det første Molde. Så er vi Ålesund. Kristiansund. Og Trondheim. Lagre og lukke den. Og så er det å fylle ut oppdrags-ID. Eller oppdragstabellen. I og med at jeg ikke har valgt noe inndatamaske her, så kan vi få opp den kalender. Og datoen skulle være januar 2019. Så da kan jeg enten bla dere tilbake. Sånn. Eller vi kan skrive inn datoen på den måten der. Og når den er fylt ut, så lagrer og lukker vi den nå. Og så må vi opprette, før vi begynner på spørringene, så må vi opprette de relasjonene. Og oppsettet på relasjonene vil de alltid få oppgitt, sånn som her i oppgaven. Så går vi på databaseverktøy og relasjoner. Vi legger inn alle tabellene. Og avdelings-ID skal dit. Sjekke at den går fra tabellavdeling til oppdrag, fra avdelings-ID til avdelings-ID. Og sammen med kunde-ID, at den går fra tabellkunde til tabelloppdrag. Fikk ingen feilmeldinger fordi vi allerede har sjekka at feltstørrelsen var det samme i begge tabellene. Sånn, da kan vi begynne på spørringene. Og i første spørring så skal dere vise informasjon om kundene. De skal sorteres etter stigende rabattprosent. Så vi oppretter spørringsutforming. Vi legger inn tabellkunde, og vi skal ha kundenavn, postnummer og rabattprosent. Den skal sorteres stigende. Da ser det sånn ut. Hvis rabattprosenten har vært lagret som tekst, så har 5 ville komme etter 20, for at 5 er høyere enn 2 når vi, hvis de står som tekst. Men når de står som tall, så vil de få det opp korrekt. Så neste spørring. Skal vi vise navn på kunder som har 7000 som postnummer? Og spørringen skal overskrift som vist i figuren under. Altså det skal stå kunder i Trondheim. Så går vi igjen på opprett spørringsforming. Og vi skal kunde navn, og vi må ha postnummer og vilkår. Da kan de skrive like 7000, i og med at det er postnummeret i Trondheim. Og den skal ikke vises. Sånn, da står det kundenavn her. Så for å få egen overskrift, så må de skrive for eksempel kunder i Trondheim og kolon. Og da vil det stå kunder i Trondheim der. Så det neste. Lag en spørring som viser navn på kunde som har 7000 som postnummer og rabattprosent mindre enn 10%.
Og da må vi fortsatt ha kundenavn. Vi må ha postnummer for å filtrere. Og vi må ha rabattprosent. Så vi må fortsatt ha 7000 der. Og vi må ha mindre enn 10 på rabattprosenten. Nå ser du at her er det hermetegn rundt tallene. Det betyr at de er lagret som tekst, men ser du det ikke hermetegn rundt. Det betyr at de er lagret som tall. Så det neste. Lag en spørringsvis informasjon om oppdragene. Det skal inkluderes felt som for hvert oppdrag viser fraktpris uten rabatt og med rabatt. Fraktprisen beregnes som fraktvekt pluss 2 kroner per kilometer lengde. Og så skal det sorteres på stigende kundenavn og dato. Så vi må i hvert fall ha med kunde. Og vi må ha oppdrag. Ja, kundenavn skal være med. Dato skal være med. Fraktlengde, fraktvekt og rabattprosent. De skal sorteres på stigende kundenavn og stigende dato. Så sjekker vi spørringen først for å se at den fungerer. Vi har stigende kundenavn, og vi ser at datoen også er stigende innenfor kundenavnene. Så skulle vi ha fraktpris uten rabatt. Altså bruttopris. Og den skal beregnes som fraktvekt pluss 2 ganger fraktlengde. Og da ser vi at vi også får opp de klammene rundt de feltene. Sjekker vi og ser om det fungerer. Det gjør det. Og så skal vi ha nettoprisen. Og nettoprisen. Nettopris, kolon. Er da bruttopris som vi regnet i stad. Gange, parentes, 1 minus rabattprosent, delt på 100. Sånn. Når vi da kjører, så får vi både bruttopris og nettopris. Og den er sortert på kundenavn og dato. Så da skal vi lage en spørring som viser total fraktvekt og total fraktlengde for alle oppdrag. Da må vi ha oppdragstabellen. Vi må ha fraktvekt og fraktlengde. Vi skal også ha egne overskrifter som står vekt totalt, totalt. Og lengde totalt. Og for å få den totale vekten og totale lengden, så må vi legge til totallinja. Og vi skal ha summen av begge to. Så skal vi lage en spørring som viser antall
oppdrag for hver kunde. Og oppdrag for hver kunde, og vi skal ha kundenavn og oppdrag, da må vi ha begge de tabellene her. Så vi må ha kundenavn fra den tabellen og kunde-ID fra oppdragstabellen. Og man spør etter antall oppdrag for hver kunde, det vil si da skal vi gruppere på kunde, og vi skal ha antall av oppdrag for den kunde-ID-en. Sånn. Og så skal vi lage en spørring som viser avdeling som ikke har utført oppdrag. Det var avdelingen som ikke har utført oppdrag. Og overskriften her heter ingen. Så skal jeg legge inn avdelings-ID. Først var avdelingsnavn. Ingen oppdrag. Sånn. Og så må vi ha avdelings-ID her. Og vi skal vise dem som ikke har oppdrag. Altså vi skal vise den av de navnet på den avdelings-ID-en som har null oppføringer i oppdragstabellen. Derav vilkår is 0. I tillegg så må vi huske på å endre sammenføyningsegenskap punkt 2 for å ta med alle poster fra tabellavdeling og den posten i tabelloppdrag som har like verdier i de sammenføyde feltene, altså alle poster. Punkt 1, da tar du bare med de radene der de sammenfyllte feltene er like i begge tabeller, altså hvis avdelings-ID-en er med i begge tabellene. Men nå skal vi ha med dem som ikke er med i tabelloppdrag. Og så trengte vi ikke å vise den. Sånn. Så skal vi lage en rapport basert på spørringer i oppgave F. Den skal være gruppert på kundenavn, og så ser vi også at den er sortert på dato. Men det var jo spørringer også gjort. Og når vi skal opprette rapport på grunnlag av spørring, så markerer vi spørringer, går på opprett og rapportveiviser. Vi skal ha med alle felt. Det skal grupperes på kunde, og vi kan også sortere det på dato. Det er forskjellige valg, men trinn det ser jo er det som ligner mest på oppsettet på figuren. Og hva vi vil kalle den, vi kaller den rapport. En jod. Sånn. Og da ser vi at mesteparten er der det skal være. Men vi går inn i utformingen. Så endrer vi først den her til alle transportoppdrag. Sånn. Alle feltene her skal ha feit skrift. Format, skrifttykkelse. Prøve den. Så kan vi også endre så. Hvordan det så ut her, datoen må lenger bort.
fraktlengde og fraktvekt, rabattprosent. Og vi må sørge for at alle feltene blir synlige. For eksempel ved å endre størrelsen på feltene og tekstboksene og flytte dem. Dobbeltsjekker vi underveis. Sånn. I tillegg så skal alle for hver kunde så skal vi jo ha en sum. Den skal ligge i bunntekst for gruppering, altså bunntekstkundenavn. Og det ordner vi i grupper og sorter. Mer. Så har vi med topptekstindeling, og så skal vi ha med bunntekstindeling. I tillegg så trenger vi ikke å ha noe i bunntekstside, men vi skal ha summen av nettoprisen under her. Og for å få til det så må vi legge inn en tekstboks. Vi trenger ikke titelboksen. Inni den så skriver vi lik sum, parentes, netto pris. Da ser vi at den klammer parentesen vår kommer inn. Og da ser vi også at den summen kommer opp. Men her har vi kantlinje på. Kantlinjetype gjennomsiktig. Og vi vil også ha feit skrift tykkelse på den. Så. Da er den veldig lik den som blir gitt i oppgaven.